fast food. Vi er klare for en match mot Frisk I ettermiddag. Hvordan blir det? Det blir bra, det. Vi revansjesugne, så passer bra med match. Passer bra med match I dag, så vi kommer på vinnersporet. Det var en kjip kamp på søndag. Hvordan bruker man en sånn dårlig kamp til å liksom få mer momentum? Det det dårligste match vi har gjort I år, tror jeg. Så folk jo grint og sugne på å vise seg fra en bedre side. Så vi må opp alle mann. Jeg tror det en fin match å snu trenden I dag. Det har vært litt møter og litt bytte av formasjoner. Ja, trenere har prøvd å gjøre sitt for å få gutta til å våkne igjen, så det bra da. Så får vi se hvilken effekt det gir. Men det viktig å snu trenden nå. Vi skal til Stavanger på lørdag, så jeg tror det blir lurt å starte med en seier I dag. Hvor viktig det å ha med en 3-poeng før kampen på lørdag? Det viktig. Altså, vi må jo, for at vi skal kunne ta seriegull, så må vi vinne I dag og på lørdag, og mest sannsynlig resten av matcha, tror jeg. Så det helt klart viktig å vinne I dag og på lørdag. Klar for kamp? Jeg klar.